Kjære landsmøte, likestillingslykke må bli det nye honnørordet i Senterpartiet. Å bli foreldre er en gave, men småbarnslivet krever masse. Travel jobb, hektisk hverdag og stor kjærlighet til den nyfødte. Norge har heldigvis verdens beste foreldrepermisjonsordning. Men nå klager barnefamilier på at den er for lite fleksibel. Ifølge NAV så tok bare halvparten av fedrene ut fedrekvoten i 2020. En av tre mødre tok i 2017 ut ubetalt permisjon, i gjennomsnitt 13 uker. Slik mister kvinner inntekter og viktige rettigheter som rett til sykepenger og pensjon. Og slik kan vi ikke ha det. Likestillingslykke må bety at mor skal slippe å ta ut ubetalt permisjon etter fødsel, og at barnefamilier gis større fleksibilitet til å dele permisjon mellom seg. Landsmøte. Helsedirektoratet, Jordmorforbundet, er klare på at alle mødre må få mulighet til å ta ut 8 måneders betalt permisjon etter fødsel av hensyn til helsefaglige råd om amming. Mitt forslag nummer 1040 det bygger på dette. Samtidig så skal og må fedrekvoten opprettholdes med 11 uker, og det blir 18 uker til felles fordeling. Programkomiteens forslag gir ikke mulighet til en eneste dag lengre permisjon for de mødre som trenger det. Det blir 31 uker, 7 måneder, sånn som i dag. Programkomiteens forslag innebærer også at fars totale permisjonstid blir kuttet med 6 uker, og det gir familien mindre valgfrihet og ikke større. Kjære landsmøte, Senterpartiet skal være nær folk. Vi må lytte til familiene. Vi må vise tillit til familiene, at de velger det som er best for seg og sine barn. Kontantstøtte er viktig for å støtte barnefamilier som ønsker mer tid og utsetter barnehagestart noen måneder. Stem også derfor for forslag 1031 om å videreføre kontantstøtten til barn mellom 1 og 2 år, og målrette den til de minste barna. Senterpartiet må stå for likestillingslykke og ikke likestillingstvang. Tusen takk.